Sender jobben her er farlig, men den her er enda farligere. Dette er en liste over verdens farligste jobber. Men husk på at i Norge er vi mye mer opptatt av sikkerhet på jobben enn i andre land. På 7. plass har vi vindusvaskere. Vi gutta her driver og vasker vinduer på Sørme, den høyeste bygningen i verden. 828 meter over bakken. Faller du mer enn 10 meter, så er det mest sannsynlig dødelig. De fleste som vasker vinduer på høye bygninger, jobber jo veldig høyt over bakken. Så hvis det skjer noe galt med utstyret, så skjer det noe galt med deg. Jeg synes den jobben her ser sykt skummel ut og sykt farlig ut, men allikevel så har vi den på 20. plass. På 9. plass har vi livvakter. Jobben din som livvakt er jo å passe på en person mot forskjellige farer. En kjendis kan være livvakter for å holde fansa litt på avstand. En riking kan være livvakter for å passe på sånn at ikke den personen blir kidnappet. Og politikere, de kan være livvakter for å passe på sånn at ikke blir drept. Å være livvakt ser egentlig veldig kult ut, men det er veldig farlig om du beskytter en person som har veldig mange folk som har lyst til å, ja, drepe den personen. Her på 18. plass så har vi fangevoktere. Og som fangevokter så er jobben din å passe på de farligste menneskene i samfunnet. Noen av arbeidsoppgavene dine som fangevokter er å hindre fanger i å slåss, hjelpe kollegaene dine om noen fanger begynner å slåss med dem, og så klart hindre fanger i å rømme fra fengselet. Denne jobben her så kan du bli skadet fysisk og i verste fall dø, men noe en del ikke tenker på er at du også kan bli skadet en del psykisk, for du som fangevokter kan oppleve veldig mye ubehagelig. Her på 7. plass har vi en ganske ekstrem jobb. Vi har landminefjernere. Så jobben til de folka her er å finne landminer og så deaktivere disse landminene. Risikoen med denne jobben sier jo litt seg selv. Det er jo hvis du ikke klarer å se en landmine og så tråkker du på den, eller om du ikke klarer å deaktivere den, så den eksploderer. Til tross for at i denne jobben så driver du å håndtere landminer, så er det mange av de andre jobbene som er mye farligere, som dere får se senere på listen. Her på 16. plass så har vi det å være en taxisjåfør. Det å være taxisjåfør kan være ganske så farlig, fordi du hele tiden er i trafikken, og hele tiden er utsatt for å komme i en bilulykke. I tillegg så blir dessverre mye vold utført mot taxisjåfører i noen land. Det kan være fra at noen begynner å rane taxisjåføren, eller at de begynner å slåss med taxisjåføren. På 5. plass har vi folk som utfører stunts, altså stuntmen og stuntdamer. Jobben din som en stuntperson er å utføre stunts som er så farlig at skuespilleren selv ikke vil gjøre det. For eksempel så må du komme deg gjennom flammer, eller så må du hoppe ned fra et veldig høyt sted. Det kan også være andre ting som slåsskamper og kjøring av biler og motorsykler i høy hastighet. Disse stuntene kan påføre i verste fall permanente skader på stuntpersonen, som er da grunnen til at skuespillerne velger å ikke gjøre det selv. Det er fortsatt noen skuespillere som velger å utføre stuntene sine selv, for eksempel Tom Cruise. Og om dere ikke har gjort det, abonner på kanalen. Vi er sykt nærme 100 000 abonnenter nå, til tross for at 70% av dere som ser på ikke har abonnert. Ikke så veldig stor overraskelse at vi har den her på lista. På 14. plass så har vi politibetjenter. Altså, jeg trodde den største dødsårsaken for politibetjenter var at de blir drept av kriminelle. Det viser seg at den største dødsårsaken er bilulykker. Og det gir jo for så vidt mening, fordi en del politibetjenter er jo mye ute i trafikken. Kanskje også spesielt fordi politiet kjører gjerne fortere enn resten av trafikken ved sine utrykninger. Rett etter politibetjenter så har vi brandmenn og brandkvinner. Der andre løper bort fra branden, så løper de som har denne jobben inn i branden for å redde liv. Hvis dette er jobben din, så står du overfor alvorlige risikoer som brandskader og mye psykisk stress. Du kan ofte komme bort i høye nivåer av karbondioksid og andre giftige farer. Heldigvis er det ikke så ofte at brandmenn og brandkvinner må løpe inn i veldig store branner, og i tillegg så har disse folkene veldig godt beskyttelsesutstyr. Altså, tro det eller ei, men på 12. plass så har vi fjellførere. Og fjellførere, det er jo de som guider folk opp på toppen av et fjell. Hvis man tenker på det, så er det en god del farer ved å ha jobben som fjellfører. Som dere kanskje har sett på andre videoer, så er det noen sinnssyke ruter som man må gå for å komme seg til toppen, hvor det er guider som driver lenger enn stige, hvor det er veldig bratt ned, og de har ikke festet den stigen på andre siden, så de må først gå over før de har festet stigen, så tar guiden, forhåpentligvis overlever, fester stigen, og så kan de andre komme inn. Det er jo da et av de farligste eksemplene som jeg ga nå, men det er også mange andre steder hvor du klatrer veldig høyt, og hvis du faller ned, så dør du. Det kan også, om du er veldig uheldig, komme snøskred som begraver deg under snøen, og om det er veldig kaldt, så kan du få frostskader. På 11. plass så har vi oljearbeidere. Med denne jobben så er det fare for brann og eksplosjoner. Det er mye tungt utstyr som blir brukt, og hvis du får det over deg, så kan du bli hardt skadet, eller i verste fall miste livet ditt. Det kan også være veldig glatt, grunnen til at vann og olje er på dekk der man jobber, så noen av dødsulykkene er at folk sklir og slår seg. En del oljeplattform er jo langt unna fastland, så hvis du blir hardt skadet, så kan det ta lang tid før du får hjelp. Selv om det er mange i Norge som jobber på oljeplattformer, så er det heldigvis veldig få dødsulykker. Nå er vi på topp 10, og nå skal vi se på noen av de aller farligste jobbene i verden. Her på 10. plass har vi undervannssveisere. Og jobben til undervannssveisere er å reparere skip, oljeplattformer
og rørledninger langt under vann. Denne jobben derfor veldig farlig, fordi du må dykke langt under vann, og da du utsatt for veldig høyt trykk. De som har denne jobben har veldig bra utstyr, men det alltid en risiko for å drukne, siden de så veldig langt under vann. På dine plass har vi flypiloter. Hvor farlig det å være en flypilot avhenger mye av hvilket fly du flyr. Du en pilot for et passasjerfly, så det veldig strengt, så det veldig erfaren, og du har en til pilot ved siden av deg. Så det større sannsynlighet for at et mindre fly krasjer enn et stort passasjerfly. Det tror jeg fordi det ikke så strengt, og piloten har ikke ansvar for så veldig mange mennesker. Som flypilot så det veldig stress på grunn av alt ansvaret, og du flyr jo i ulike tidssoner, og det kan føre til søvnproblemer. Her på 8. plass har vi gruvearbeidere. Når jeg har tenkt på det å være en gruvearbeider og ha det som en jobb, så har jeg tenkt på sånne store tunneller som jeg har sett i filmer og serier. Men dessverre så det ofte ikke så stor plass. Det heller veldig trangt. De folk her kan så vidt sitte, så de har ikke sjans til å stå oppreist. Og vi ser de maskiner de bruker også jo laget for å være lavt under taket. Har du klaustrofobi, så skal du i hvert fall ikke ta denne jobben her. Det som veldig skummelt at tunneller kan kollapse, utstyret de bruker kan begynne å brenne, og de kan bli utsatt for mange giftige gasser. Det heldigvis sjeldent det skjer, men det også fare for eksplosjoner. På 7. plass har vi okseryttere. Okseridning en populær sport i noen land, hvor de beste tjener millioner av kroner. Men det også den rodeosporten hvor flest personer blir skadet, som gjør den til et av verdens farligste jobber. Mange får skader i skulderen og knærne sine av denne sporten, og det nok mye på grunn av at det ikke nok med utstyr. I tillegg til å falle av den oksen her og skade seg, som mange gjør, så kan oksen bruke hornene sine til å bare stange inn i deg. Så da gjelder det virkelig å løpe på harde livet. På 6. plass så har vi astronauter. Og det å være astronaut virker som en veldig spennende jobb, men dessverre så det også veldig farlig. Som astronaut så det allerede farlig fra take-off. I verste fall så kan du den romfergen som du blir skutt opp med eksplodere. Om ikke eksploderer, det går helt fint, så møter du på andre farer i verdensrommet. Det kan jo skje alvorlige ting med romfergen eller romstasjonen som du på i verdensrommet. For eksempel så kan den bli truffet av ting som svever rundt i verdensrommet med en helt ekstrem hastighet på 10 km i sekunde, som 36.000 km i timen. Og det jo så klart ekstra farlig for astronautene når de utenfor romstasjonen, for da om jeg ikke tar feil, så har de kun noen timer, sånn 6-7-8 timer med luft i drakten sin, som kan føre til stress og panikk. Skjer noe galt mellom deg som astronaut og romstasjonen, altså koblingen eller sånn, så du ender opp med å sveve rundt i verdensrommet, da det dessverre ikke mye å gjøre. Nå vi på topp 5, og her på 5. plass har vi trailersjåfører. Det å være en trailersjåfør jo først og fremst farlig, fordi du hele tiden i trafikken. I tillegg så kjører du en veldig tung bil, som det vanskeligere å kjøre. For eksempel så det veldig vanskelig for trailere å bremse i forhold til vanlige biler, noe som kan være veldig farlig fordi trailere har veldig høy fart på motorvei. Det også en del å si hvor bra veiene du kjører på her, og også været, hvor bra det det mye regn og tåke, så det mye vanskeligere for trailersjåføren å se, som kan føre til mye større sannsynlighet for en ulykke. Greit at det ikke bare farer for trailersjåfører når de kjører, for når de ikke kjører så slapper de mer av, de har mindre fokus, fordi du hele tiden så fokusert på veien når du kjører traileren. Og det kan føre til at de skader seg når de laster av og på varer, ved at de sklir eller faller. Bygningsarbeidere også på listen, og her nå på 4. plass. Som bygningsarbeider så oppfører du alle typer byggverk, som for eksempel skoler, sykehus og bolig. Og dette verdens farligste jobber av flere grunner. Det ene jo så klart at man jobber høyt over bakken. Har du denne jobben her, så må du passe på så du ikke faller ned fra tak eller stiger. Det også en fare for at de jobber med kan miste noe på deg. Så hvis du under en eller annen kar som etasjen over, og han bare dropper en hammer ned i trynet ditt, da ser ikke så veldig bra ut for deg. Og hvis du river ned en bygning før du skal sette opp en ny igjen, så kan du få deler av den bygningen du river ned over deg. Her på 3. plass så har vi tømmerhuggere. Tømmerhuggere jo folk som driver med tømmerhogst. Denne jobben jo veldig farlig fordi trærne eller huggerne kan falle opp på deg, og de kan skade deg, om ikke i verste fall ta livet ditt. Utstyret du også bruker som hogstmaskin, øks og motorsag kan også skade deg om du uforsiktig. Veldig mange tømmerhuggere må også jobbe med tungt utstyr som kan føre til skader som ryggproblemer. På 2. plass så har vi taktekkere. Og når denne jobben her så reparerer du tak og du legger nye tak. Skulle ikke tro at dette en veldig farlig jobb, men det det. Taktekkere de jobber høyt oppe på tak, som dere sikkert har skjønt, med veldig lite sikkerhet. Om de sklir og faller ned, så det veldig sannsynlig at de skader seg, om ikke i verste fall dør. Og på 1. plass så har vi fisking på havet. Å jobbe som fisker langt ut på havet et av verdens farligste jobber, om ikke verdens farligste jobb. Ombord i disse båtene så det gjerne en del skarpt utstyr som kan skade deg. Spesielt farlig om det mye dårlig vær, høye bølger, for da beveger båten seg veldig kraftig, og da kan du være veldig uheldig og bli skadet. Båten kan jo også synke om det ekstreme bølger, og
du kan falle over bord. Det ble for verdens farligste jobber, og når du skal se verdens farligste rekorder, så trykker du på denne videoen.